I ACD tenker vi slik. God smoltfysiologi er god fiskevelferd, og god velferd er grunnlaget for god vekst. Supersmoltmetoden åpner for nye muligheter som man ikke har i tradisjonell lysstyring. Metoden er sikker i bruk, den er svært fleksibel, og den øker effektiviteten i settefisk- og sjøfasen. Med supersmoltprogrammet oppnås raskere og mer kontrollert smoltifisering, hvor bruken av vekstdempende mørkestimuli ikke er nødvendig. Fisken får dermed utnyttet sitt optimale vekstpotensial. Programmet gjennomføres ved hjelp av lys, ioner og aminosyre, som alle er naturlige bestanddeler i fiskens liv. Vår erfaring med supersmolt er positive. Ifra vi begynte med dette her, litt forsiktig, tok den minste fisken og prøvde oss litt fram, så har vi utvidet dette her, og nå tar vi den største fisken, kjører den fram med supersmolt og får den enda større og tidligere ut. Supersmoltmetoden er i praksis enkel å gjennomføre og krever minimal tilrettelegging. ACD tilpasser programmet etter forutsetningene ved hvert enkelt anlegg, og bidrar med sin unike kompetanse gjennom hele prosessen, fra innledende forundersøkelser via produksjonsplanlegging og til praktisk gjennomføring. Det som er grunnleggende tingene med dette her, det er noe vi kaller en kalsiumsensing-reseptor. Og den finner du på overflaten av alle celler som er knyttet til smoltifisering, vekst og osmoregulering hos fisken. Du tenker deg i celler, slik som det her, så vil den reseptoren ligge på overflaten der. Reseptoren stimuleres av en tilpasset konsentrasjon av kalsium, magnesium, natrium og kloridioner, samt aminosyre. Stimuleringen resulterer i en cellulær respons. Eksempelvis vil stimulering av en kloridcelle i gjellevev gi økt produksjon av ATPase-enzymet i gjellene. Forholdet mellom de ulike ingrediensene, fiskens helse og anleggets vannkvalitet er avgjørende for å oppnå et godt resultat. Med bruk av supersmoltprogrammet øker ATPase-enzymet i fisken. Den endrer utseendet fra par til å bli smolt og tilpasses et liv i sjøvann. ATPase-nivået i fisken måles i et laboratorium, og dette brukes som den viktigste indikatoren på om fisken er klar til å settes ut. Med dette programmet kan smoltifiseringen gjennomføres på 3-6 uker, hele tiden under konstant lys, slik at fisken får vokse optimalt. God fôring og full fart hele veien fram. Derfor kan vi få ut fisken 1-2 måneder tidligere enn ved tradisjonell smoltifisering. Ingen fotojustering og dermed heller ingen vinterdepresjon. I stedet for at vi 10-12 uker før utsett må bestemme oss og kjøre et løp med fotojustering, så kan vi nå se an veksten, hvordan det passer på sjøanlegget, og se at nå kan vi kjøre i gang, og da 3-4 uker etter vi kjører supersmoltprogrammet, så er han klart utsett. Og nøyaktighet i forhold til hva de bestiller i sjø, det gjør at vi får en bedre start og bedre tilslag på smolten i sjø. Fordelen er at du får fisken tidligere i sjøen, og du får den på hugget med en gang, og da går alt mye lettere. I dag du får rette veksten med en gang, så er det mye større sjanse for at den fortsetter på samme vis når temperaturen går på ned også. Og hver uke har positivt å si. Det blir fort noen 100 gram på i tidlig september og eventuelt august og den slags. Så etter tidligere får han ut, etter bedre er det. Kommer han skikkelig i gang, så er det mye mindre sjanse for sykdom og diverse i løpet av vinteren. Og produksjonstiden etter kortere land er etter mer økonomisk, bør det i hvert fall bli. Å treffe blink med utsett av smolt, det er alltid lønnsomt. Og hvis du har en metode som kan hjelpe deg til å treffe blink, da har du sjans for lønnsomhet. For tidligere slakt, mindre dødelighet, mindre sjans for at fisken blir utsett for to somre i sjø som er nesten livsfarlig, så er det altså store muligheter for lønnsomhet. I stedet for at jeg skal rekne ut tall her, så kan jeg bare tenke seg hva et godt problem for et utsett, hva det gjør. Det er det vi går for.
En unik egenskap med supersmoltprogrammet er at fisken kan holdes i smoltvinduet over tid, slik at all fisken er ferdig smoltifisert før utsett. På denne måten unngås også desmoltifisering. Synkronsmoltstatus er med på å sikre god fiskevelferd for hele gruppa ved overføring til sjøvann, noe som er grunnleggende for å oppnå god vekst. Mainstream Norway bruker supersmoltprogrammet også til produksjon av ettåring. Ved bedriftens avdeling i Nordland smoltifiserer Mainstream fisk som overføres til kar med sjøvann. Hensikten er å levere en stor, tidlig sjøvannstilvent ettåring i mars. Våren 2007 overførte selskapet sin første gruppe supersmolt i havet. Det skjedde to uker tidligere enn normalt. Fisken var betydelig større enn smolt produsert med lysstyring. Supersmolten veide i snitt 180 gram mot 120 gram som er snittvekta for vanlig smolt. Ved årsskiftet veide fisken 3 kilo. Saltene som stimulerer smoltifiseringen blandes ut i en stamløsning som tilsettes driftsvannet to ganger i døgnet. Saltmengden bestemmes ut fra anleggstype. Et resirkuleringsanlegg vil eksempelvis kreve mye mindre salt enn et gjennomstrømmingsanlegg. Som en del av programmet settes fisken også på et spesialfôr. For våre del så blir vi jo i stand til å utnytte anlegget på en bedre måte. Vi får jo økt kapasitet og blir i stand til å levere fisken tidligere i henhold til ønskene fra matfiskoppdretter. Så det er fordeler i begge ender, føler jeg. Både for oss som settefiskprodusent som blir i stand til å øke kapasiteten, og for matfiskoppdretter som blir bedre i stand til å tilpasse seg MTB, og også få nullåringen tidligere i sjø. Vi får egentlig mulighet til å bruke både supersmolt for å gjøre fisken klar for utsett, men også kan vi si, i trengte situasjoner, kan vi si, i høstproduksjonen vår, så er supersmolt et verdifullt verktøy. Supersmoltprogrammet er i dag i bruk over hele verden, og i Norge har tett samarbeid mellom oppdretterne og ACD bidratt til svært gode resultater. Og det har gjort oss trygge på at vi står ikke her alene og syns om hvordan dette her går. Vi har noen med oss som har erfaring, og de er også med å si go, at nå er fisken klar til å gå ut. Erfaringene med supersmolt viser at det er et godt alternativ til å smoltifisere hele eller deler av produksjonen. Metoden er effektiv og fleksibel i bruk. Du kan produsere tidligere smolt eller større smolt, og du kan ha presisjon i utsettidspunktet. Dette gjør det enklere å gjennomføre produksjonsplanen og å hente inn avvik. Derfor så håper vi at den kompetanse og erfaring vi har i ACD om bruken av programmet skal bidra til å øke effektivitet og lønnsomhet i norsk oppdrett.